Tid som tås om, nu må jeg gjøre sånn her. Godstjeneste. Nu godstjeneste. Tid som råkner til som godstjeneste. Øyne om vikene at færre kyrkjo eller til, og færre jøkken til at alt det programmet her. Råkna det øyne som godstjeneste hvis presteren er frelstor. Hvis det er en prestor som bøgnløs drever Sodomvegen, det så stadigvæk godstjeneste? Er det en bøgnløs frelstor måla pukkboende, falsboende prestor? Er det så godstjeneste? For i 3 veker siden kom til i Jøgnon og i Church of England og i England at tar færre voia sodomittar og i kyrkene. Det var en debatt her, det var tåer og en tog her på en hadde noen funter, og så ble det stemma og flertallet var 4 tog. Det kom i Jøgnon her, endelig. Og nå har vi hukt inn i neten etter i frelst om prestos som har vært ui her, og jeg vet, og tar tås årsene 4 frelst folk, det var som jeg ikke her som folk her som sutt antallig heim, inntil jeg visst, inntil nå kunne det ikke være her mer. Det ber ikke til at jeg var anlitt, eller at stola tog som er anstegt i Guds egen, som Gud sier være en hervelige sint. Og så Romer brev i 8 viser okken at til en strika som tar folk for iver til, tar det oppgiven. Og Rom 8:2 tror du sier så til at de som halda vitt ut, de som har fragt ut, de er også en parster av det samme. Så er det tar det ikke noen godstjeneste. Og man vet hvordan det er, man ser disse folkene som er kyrkjefolk, nå godstjeneste, hvordan det faller til hendur, og nå er det akkurat som at en særlig stund. Ja, men hva er det? Hva er hatt en særlig stund fram om tøyna bønarstund? Er det det? Ja, hva er det? Nei, det er alle krossene her, og alt er godlig her, og ordinera i maveren, og du føler deg som noe høgt her, og nå, ja. Jeg har ikke anlitt at du iverhøver, altså. Jeg var sko at nå er tøyen at jeg kommer til å røysa det, og takka for det, og slappa det til hus. Sånn har vi etter vi vitsat nesten her. Godstjeneste er at tjena gode manadag, torsdag, mykdag, høstdag, frutjadag, leierdag og sunnedag. Og til høgtøyer og annars øysene, hvis du ikke lever til lov for god og vi gode, alt høy, så er ikke så det her godstjeneste. Lever du ikke fullkomlig som en sann kristen utanfor tunnar godstjenester, så er tunnar godstjenester en anstikt og et skalkasjøl, ikke verst, totalt falskt. Det som du opplever, det som du pleier til en religiøsa kjenslo, du er en religiøsur klodde. Og en religiøsur klodde som her opplever nekka, som stimbrar nekka, og så føler du at nå har vi vært til Guds hus. Altså, nå har vi vært, og et eller annet, til ikke lot ut i sjøvnarten, ja, men hesforna var de fleste prester. Vi nøyer deg. Og han taler han var gau, men nå har vi vært til Guds tjeneste. Jeg synes ikke alt mulig gærlig og falskt i oss her. Hvis jeg hatt det til et Guds lov og til en Guds tjeneste,
Så er jeg vilja blindur og fatakur. Fatakur. Og forgandavur. Forgandavur. Hvis du måste ha en ordinarian prest, for det første til ikke i Nye Testament som er prestur. Det er ikke tennast og i gode som er å være prestur. Gode vil sett hirar. Hirar. Og til menn som han hever utvalgt og givet selja gaver til at være hirar, så kunne der kallas prestar òsne. Men var der søkjande så fundar seg ikke ui å være kallar i prestar. Til etter Guds bok, så var han angan prest 8, sujane, Arhalfjers, ta Jerusalem ble brent og lagt og tempelet brått nyer, og den øynaste presturen som kan kallas prestur og i Nye Testamentet, det høvespresturen, Jesus Kristus. Han den øynaste som og i Guds bok vil kallas prestur og i Nye Testamentet. Tog en prestur, han offrar nekka. Han offrar nekka av en altare. Jesus Kristus er den sørste presturen som nekka til å offra nekka av en altare. Ta han offrar seg sjálva, så det egna blei. Og altaren i himmelen, øyna for atlar. Øyna for atlar, okkara a boa til, og han som blev frelst, han som tror, han tror tog at Jesu blev som rann av Golgata krosset, som blev båret opp inn i himmelen, inn i himmelen altså, innom forhenge her, og satt med ørsene og i himmelen som vi får lese om nå. Det betalningen for meg, for mine synder, og ta det trøst tog at det betalningen, rindan, ta vi Jesu blev støkt av til, tar til vask av røyner. Tar til vask av røyner. Og til ånden såkallt av prestur, eller ordinera av mever, og nøkron som helst klæven, av nøkron som helst leie, som kan djeva til nekka atret, som kan ruika til møyr enn hva du er, ta du frelstur. Er du frelstur, endurføddur, så er du Jesus og Guds anda og evigt liv. Og fullkomna sottar gjør vi god. Og det kan ikke legges at rett til fullgjørst. Og til at en mever skulle steg framfor i tunn anledning og kalla seg prest, og her skulle det være et altar. Det burde du kunne se som falskt, bare til at han skal kalla seg prest. Og gjøre sånne ritualhandlingar, av litt her opp, og hatt, og nå vender han seg her, nå er han knele her, og bla bla bla. Han er sirkus. Han er en clowner. Han er ikke nøytestamentlig tjenest til alle fjerneste. Han er religiøsiteter, og som religiøsiteter så er det støyndett. Støyndett. Vi får til Hebreerbrevet. Nuttjo. Og i Hebreerbrevet nuttjo og tuttjo stender tjei ferir. Tjei ferir. 5, 6 og tjei ferir. Hesi årene øyna fer for i atlar. Og øyna fer. Stender ender til tjei ferir. Og ta refererar til Jesu fullkomna offer. Tui ender teker Guds ord av tjei ferir til for at understryka. For du suttjante, du tryggvante, som tror Guds ord og øyer og elskar Guds ord, at det er fullkommet.
Jesus blev, här kan, alltså, hever du till så lägst han inte rätt, det är fullkörst. Det är evsteg. Han kan offras det rätt. Alltså, hever du till att möta Jesu offre, så är det så är det god satter vid det. Fullständiga. Halleluja. Hebreerbrevet 9:6. Her tåser han om, og i første fyrir som fyrir, tåser han om høvespresten i Gamla testamentet. Men så vil Jesus kalla høvespresteren til vårt. Vi vet at Jesus er okkar høvesprester, ja? Og det er næste fyr. Men første fyr er det høvespresteren i Gamla testamentet. Og inn og hitt anna, altså ta næsta rum. Tabernaklet var trøyskift, det var forgæren, og så var det høyleia, og så var det aller høyleiaste. Ja. Da han sier hitt anna, det vil si at fyrsta tempelet, fyrsta tabernaklet, det er hitt høyleia, og til anna, det er hitt aller høyleiaste. Inn og hitt anna for høvespresteren einsamattlur, øynafyr, hverst år. Ikke utan blau, som man offrar for seg sjálvan og for vilfæringar folksins. Hatta var det Gamla testamentet. Og så fer til vers 12, her som det stendur fri ærefyr. Men vi må lese fra vers 11 til å skilja det. Men Kristus, verande komin ein høvesprestor, av komande gavuntingun, vi ein miklare og meire fullkomnum tabernakle, gjørdum vi håndun, det vil sija ikkje av som bygninge. Heldur vi blaunen av gøytun og kolvun, men vi sunnun egna blaue, gjekk han inn øyna fyr, inn i hitt høylega stegi, hevande vunne evige endurløysing fyrir okkun. Han gjekk inn øyna fyr. Sartu, det skulle du bare øyt offer til. Og det er det som du skal hava til å trygg fokusera inn á og vita og øya. Jesus deg fyrir muna synder. Her legst han ikke trætt. Jeg har tidsi møte du. Jeg frelstur. Hvis du til altså, så varst du det. Så renner du ikke etter noen øren. Det er det som mener vi. Du er ikke tøltre av pavan og hans undersåtten. Hverst jo katolske kyrkjene, eller lutherske kyrkjene, som underskriver av konkordatet 1992 ved Vatikanet, at måneder i middeltar sauder bortefra, her var alt lykka, men det er det slett ikke. Katolska kyrkjan lærer enn, hun lærer som så frelse av nøye vid trygg, men tar letja gjerningar trætt, og til eruser av oss gjerningar, tar krevja sakramentene som part av frelse, og tar krevja øysten til at du skal være undergiven pavan. Annars tar sig at det er ikke frelse utenfor katolske kyrkjene, og det passer slett i over ikke. Det er så godt som omvendt. Her er ikke frelse øyene. Og de som frelst øyene, de er med ut ur henne. De gjør det alle reformatørene. Og de gjør folk enn i det, da det ble verilig frelst, så sitter de ikke her langt rett. Og 2 sånne det er, så slipper de seg ut. Det er ikke gjør her. Så er det Hebreerbrevet 9:26. Til så måtte han ofte haft lie så en grunnlegging veralderen er, men nu, øynafer og enda veralderen er, hever han bist til å køyre bostur synd vi slateloffringen av seg sjálvun. Øynafer, vi enda veralderen er. Det var 3 fyr, 4 fyr, til vers kapitel 9:28. Såløs var Kristus øynafyr offravur, til å bæra syndinar til mongun, og tøymon og vanta etter honom skal han byrstast fyrir ærefyr utan synd til frelsu. Kristus var øynafyr offravur. Sagt du, katolsk lære til at presturen offrar, tøy vil han kallar prestur.
Tøy være der kalla I prestar og I katolske kyrkjene. Sagt du, det en protestantisk, evangelisk kyrkja, så tåsar du ikke om prestar. Nå heter hyren, eller pastoren, og han boar Jesus, og han boar Jesu fullgjørda versk. Han offrar han ikke. Han bjør ikke til nekka altar. Han blir ikke eta Jesus og drekka han. Når annakvart hevet du eti han fullt og holdt, og øyer han og tunnen anda, så du eti han. Sagt du til at breie som kommer hemne Jesus. Han breie. Han sjálfur breie. Jesus sjálfur breie. Det breie som du etur ikke Jesus. Det til å minnast han. Ta du hever eti han. Men at eta han, det å komme ut I honom fullt og holdt, av sånn, øyne for fri atler, ta du blir frelstur. Så du eti han. Halleluja. At det underfått leveres det her. La meg endurtrekka. Sagt du, Jesus sier I Johannes 8, nei, Johannes 6. Tror I 30. Så jeg brei Guds han som kommer nyer av henne og gjever heimen og lov. Jesus breie. Så sier han, utan det eta med mot kjøtt og drekka mot blå. Men hva det at eta Jesus kjøtt? Det ikke at eta han, eller halda til at breie brøydest fysisk til han, og jeg finner ikke en part av Jesus I med. Det måla pøk, falslære og gantor. Og til hva katolisismen at det evigt at det ikke kristendommer. Brei Guds han. Som kommer nyer av himne og gjever heimen og lov. Jesus breie. Ta du etter han til å tenke med I honom. Og han sier også her I 6, I vers 3, til anden som lukkar, kjøttet gagnar ikke. Heller ikke Jesu kjøtt, fysiskt. Men at tekke med I honom og eta hans kjøtt og drekka hans blå, til å tekke med I hans offre av Golgata. Til at eta han, men til at tekke med I honom, så du eter han. Og ta så kommer til Herrens bål og eter dette breie og drekker vøyne, så minnes du han. Du gjør til hans avminninger, til enderminninger om han. Men til at du langt og tidlig med honom, til at du minnes hans versk av Golgata, du først ikke magist her, nu omkring mystiskan hatt styrstur til at du fører til altars. At du bare trygg. At du ikke kristendommer. At du evig trygg. Så mykje fyrir tykkara godstjenast då. Tykkara vi vakna. Atur til Hebreerbrevet. Vi skulle lesa 54 til at Jesus gjør det sitt versk øyna fyr. Til i Hebreerbrevet 20. Vi kvarjon vilja, vi halgar I jøgn offringen av lika med Jesus Kristus, øyna fyr fyrir atlar. Vi kvarjon vilja, vi halgar jøgn offringen av lika med Jesus Kristus, øyna fyr atlar. For vi som har ikke møte honom. Vi halgar. Vi offringene av lika med Jesus Kristus. Øyna fyr atlar. Tu koma vi ikke til nekka alt der av møtteka nekka. Så du, kyrkjan, hon heldte sånne folk til lukka som oi en trai her, hon djev til kjenner at hon skulle bort frelsene ut pette for pette. Kom nu fader nästa bita. Du fikk den første biten vi døybefanten, kom nu til kom mer av, og kom så til alt der. Og så spørs du, du frelst? Angen?
Tås at vi en konfirmationsflokk, så kanskje tvei sier at her er frelst. Hvordan kunne de si at her? Nå, jeg var misjonsvig og sørste av etter. Her hørte evangeliet, og tog om at frelsene, og ble frelstor. Da kan jeg garantere der. Han som frelstor, han vøyta og kan sia der, at frelstor. At det var 15 nevning. Satta nevning i vers 12, kapittel 20. Men hesen mevor, etter at han har offra 8 slateroffer for synder om ever, settes nye i høyre hånd gods. 8 slateroffer. 8. Og så kjenda nevningen i vers 14. Tøy at vi øynen offre hever han fullkommen gjørst om ever tar som halvgeier. Vi øynen offre hever han fullkommen gjørst om ever tar som halvgeier. Erst du i Kristus, så erst du fullkommen gjørtur og halvgeier. Tøy at du erst øylaten Jesus Kristi rettvise. Og du skal bare halda det til hans herre. Halleluja. Guds tempel ikke ein bygningur. Efesus 2. Nu fer jeg i kyrkju, ikke det store huset her, det største huset i bygdene. Hvis en himmel har tårnen her, og en krosser her. Nu jeg her har vi alltid sittet, så setter vi her trille tomler, og så kommer det få inn med en Guds kross, og kvite kassen her på at han for han, store kross, han taler ved en særligere rødt, en særligere tøvna, og her vi alle her, alt bygden. At religiøsiteter spyr de som og frelst, de som kunne si, jeg vet frelstor, klarer at dodja, ta vei til himmels. Det frelstor. Spyr de hver og hvordan det hendte. Og de sier der, ein fyri og annar etter at det fører et evangelisk møte, har du evangeliet prætika utanfor kyrkjena. Og tog om at Jesus tar i året var frukt. Etla en bønarmøte i atana. Etla heima vi hus. Guds ande kom kalla i deg, og det bøyte som i knø, og tog med Jesus. Efesus 2, 13. Nei, Efesus 2, 20. Fra Nordjan. Nå, tessvegna tid øymøyra fremmandir og utlendingar, men samborgarar vi tom en høylavo, og av hushalde Guds. God til et hushald. Og leser jeg Nye Testamentet, så var det møttest i heimahusum. Men Guds år kallar det kyrkjene og i huset hans. Det hadde ikke øyna kyrkju, ikke øyn kyrkjubygning, og ikke øyn av sånn meinighet, eller kyrkjun. En kyrkje en meinighet. En kyrkje ikke bygningur. En kyrkje en saunavur av frelstum fölkje. Det kyrkjan. En stedbunden kyrkja et likam, en saunavur av frelstum fölkje. Det hushald Guds. Hushald Guds. Og vera bygdir på grunnvøtl apostlarna og profetarna. Jesus Kristus sjálvur verande høvushotnstøyneren. Han høvushotnstøyneren. Men vi bygdir på grunnvøtl apostlarna og profetarna. Tar jeg lagt grunnvøtlen. Det Guds år, det som Guds år har lært om Jesus. Og så ta i bygningen skal bytja, så vil hotnstøyneren fyrst lagtur. Og han Kristus, så vil vi lagter rundan om han. Og bygd opp. Og til det var et hus som God bor i. Men det Guds folk. Det ikke religiøs og frelst kyrkjefolk. Det frelst folk som Guds bygninger. Det kyrkjan. Det huset til møtast og kallar det en kyrkjo. Det ikke kyrkjan. Det en bygninger. En religiøs bygninger.
Og altså mennene til kallar prestar, der ikke prestar. Du en prestor per definisjon offrar nekka. Katolske prestar sier seg offra, det kommer ikke til. Det katolsk læra, tar kalla det til avblåige offre. Og tar sier til prestoren offrar til Guds. Kristus, han offrar, og at ta i han lytter og så størst rundt, brei opp, og han sier okkur, hoc est corpus, herfra fer man hokus pokus. Til at det jo gantur. Hoc est corpus, Deo mei, et eller annet, sancti Deo, eller filio Deo, et eller annet. Og ta i han, så lærer det, ta i han over halket her, og tekta nir at nu Jesus kommet oia her. Hon boker fjas. Og så teker han kærlikken opp, han skal være Guds kærlikur. Det kærlikken tja kvinnene og oppenberingen seitjan, som skøtjan, som katolska kyrkjan, skal det bare holde seg der og sia. Hon er Guds kærlik, full av anstykton, og hård av meg, til hun hårdast ved heimen. Hon tidsigst være så rattvis og høylav, det hun slett iverhøver ikke. Hon full og i batnamisbrudje, og sodomie, og hårre, og legn og stoldre, og svitje, og måre. Bøkstavlig full av det. Tidsnakka nøyt til hun tjøkken alla tøyina. Og hatt i her antikrist. Og lutherska kyrkjan ferdig under. Hon har byggt brygg lengst igjen. Tidsnakka nøyt, hendi 92. Tui fylgje ikkje lutherske kyrkjene, og fylgje så slett ikkje katolske kyrkjene. Jeg fylgje Jesus Kristi, øyna og aløyna. Jeg har øyne mittelen gong og mann, og i mittelen med og feir, god feir, til med Jesus Kristus. La meg lese det for deg. Fyra Timotheus 2. Fyra Timotheus 2:5, til at det ein god, og ein middelgång og mever og middelen god og menn, meveren, Kristus Jesus. Ta det god her, ta det god feir. Meveren tar merke til at han god som kommer i halvtid, han menneskesonen og soner gods. Men vi tar ein middelgång og mann til meveren Jesus Kristus, angan prest. Det skal ingen prester komme stilla seg framfor mer og tidsast være even mer i gode. Ikke om gang man frelster. Han skal gjøre seg vel og lete seg ur klaunaklaunen og komme nyer av sin høye heste og være en braur i herren. En braur i herren. Og så skal han skilja seg fra lutherske kyrkjene, som under frøyriksinne, som under drottningene, som gift ved staten. Og lutherska kyrkjan her i Førjen hever det sørste 2 år, hvis ikke det er feil, haft en nevnt, her sitter han nevnt og vittjer, og tenkast tar tenkast om, vuxleritual. Ikke sanna som vi sier, helt kjørst her. Her en balkur setter nyer at tås om, hvordan skal det ljøve? Ja, men, feiler det nekka? Jeg tjona band mellom mann og kone, og hvert skal brøyd? Nei, tar mykje av det. Tar løyde etter løyen til at smøtja et eller annet inn ui her til at brøyda det. Og enden være til at det være brøyd, lykka som det være gjort alle ærestane. Det kommer her til. Først du tar til godstjenest da. Hvis du pøyper at her, ta ikke for et annet ljøv, så har du alltid vært blinder i deg. Hvis du tar ikke for til sjokk og røyser det og gonger ut og vender deg og omgang først her atter, så har du omgang vært livende. Ta gang du har brøya vei og bøynt i helvete, skal jeg si deg. Til ein middelgång og mever og middelgod og menn, meveren Kristus Jesus.
Jeg blir ikke færa til nekra som helst mann. Annan enn Jesus Krist, jeg skal ha vi god å gjøre. Jeg akkallar god feir i Jesu navnet. Jeg personliga, og to personliga, kanst det. Du er ikke bruk for nøkron øren. Ikke utan øynen veløyere, hvis du er bruk for det. Hvis du ikke kjenner Guds år, så er du bruk for øynen at lære deg å vise deg. Sannløkene er Guds år. Men annars kan du da lese, så kan du lese det, så kan du selv lese det til deg. Du bør slett ikke fære av tjej og teologiseminari og tjej og bli totalt øylagter av deg. Det bør du slett ikke. Det kan du spære det for. Og komme ut og bli en ordinær av prester, som om det er til. Det er ikke til. Og Dahl røyner å snøyja, han tar prøve å snøyja, for hatt er en prestabøybel. Dahls av bøybel. Han snøyjer presta tjenest inn i Romerbrevet 15. Men den rette bøybelen ser ikke presta tjenest. Så han vil hava til lignende inn i Guds år at Paulus skulle være en prestor, det var han ikke. Han gjør ikke presta tjenest. La meg vise deg det. Rom 15. Rom 15, 16. La meg lese det til Dahl først. Og til sleva i sin skambelen den. Det har haft Guds år nå 6 år, og i høylen og ikke. Starblinder klottar er dit. Rom 15, 16, og i nær Satans lorsten til Jakob Dahl, som de brukar å kalla Guds år, og det er ikke det. At jeg skal være offerprestor, Jesu Krist, til høytningen, at røtja presta tjenesto. Satans piss og papur. Kan jeg holde seg til her? Østerkjølbrå. Og hva et annet til døyta? Det er jo kokkbøyter i høyten nå. Det er blindeier. Og kun halda for en tale likevel. Ja, alt det her. Men gjør meg kraft, altså. Prestar? Det er ikke prestar. Paulus var ikke prestor. Her er ikke standa prestor. Det som har stand og det som stender i Guds åre, det er så til rette. At jeg skulle være tjenare Jesu Krist til høytningarna. Tjenande gledebåskap Guds. Rom 15. Og i King James. That I should be the minister of Jesus Christ to the Gentiles, ministering. Så sier du, ja, men a minister det ikke en, ja, minister en tjenare. Det er ikke a priest. Og ønsken hever du året priest. Priest ikke minister. Hever du en protestantiska frikyrkje i Bretlandet, så øyder han a minister. Han øyder ikke en reverend, eller vicar, eller priest. Det er katolsk antikristsår, og prestor et antikristsår. Få ta inn i bottlan. Nå leser vi gamle danskon, som bygger av samme manuskripter som King James. At være Jesu Kristi tjener. Heter en gammel dansk kyrkjebøybel, men det hadde forstand ikke å kalla prester i her. Hver fer Dahl så året prester fra, ut sin egen reiv. Tjener blant hedningene at betjene Guds evangelium. Tjener at betjene.
Paulus var ikke prester. Hva heldig du så Victor Danielsen skriva? Han en frikyrkjemauer, Victor Danielsen? Baptistene der farne særlig lengt fra kyrkjene? Elskar du sannløygan eller øtterstor menn? Jeg tror ikke hva tar for fyrar. Jeg tror vi ikke alle av dem. Han sier her at mittelen høytningarna skal være offertjenere. Her sier han tjenere, Jesus Krist, og tjener som prestor. Prestor. At det kunne babsene stinge opp i reven av Victor Danielsen. Det ingen prestor i Nya Testamentet utan høvespresteren. Han enda i prestliga tjenesto. Og i han forstand at han synes som gjør det et offer. Vi vil ha ødel tryggvande, ødel frelst prester og konger. Men det jo i en andlig forstand. Vi prester og i den forstand vi kunne offra opp andlig offer til Guds, som lovprysan og takkarvøytan. Det en prestatjeneste vi alt kunne gjøre, og tjene hver øren i andan, ta vi bia for hver øren, og styrke hver annan, og anminne hver annan, og tøylukt. Jeg kan lese det her. Åpenberingen 8:6 om Jesus, og hever gjørst okkur til kongar og prestar i fyrgode. 4 Peter 2:5 4 Peter 2:5 Tid øysene som lovlige støynar vera bygdir opp et andligt hus, andligt hus, og et høylagt prestadømme. Men det ikke til at vi får lete oss og ordinere og lære tilnækka og være fotle kunnløyka og være en hagre stat enn hine i røver ikke. Det er ikke presta stat i Guds rydde. Og et høylagt prestadømme så stendur at offra opp andlig slateroffer. Andlig slateroffer. Katolske presten, han littret her opp til han har sagt okkur hokus pokus og tekta nir at så sier der at nu det magiska hent, nu det transformera til øyta transsubstantiasjon kallar det. At substansen brøytur, nu bor Jesu kjøtt og Jesu breinon, det her, nu det Jesus. Det Patrik og Gantur. Og drekka det her, nu drekka det Jesu blod, og nu tar du drekka det, nu endelig blod denne synder, det som du gjør det, det som du gjør så i en sista sundet, nu vil jeg til vaske av bostur. Hon bor tvett. Han frelste, han avstøtt ved Jesu blod, han gongur og ljøs noen, og vil alle tøyna vaske av Jesu blod. Det altså sannløgjen. Lad oss lese 4 Peters brev 2:8 og Jesu navnet. Det altså her som vi nu. Hvers vegna, leggjande til viks allan illvilja, og alt fals og hyklaruier og øvundanir, og allar illmælanir, sagt du, dette kristligt levna, som nøyfødd pinkubøten, trai hina falsles og mjölk årsins, at hit med å vaksa herav, som nøyfødd pinkubøten, sagt du. Han byrjar kapitlet ved å si, legge av allan illvilja, og alt fals og hyklaruier og allar illmælanir. Det altså frelsfolk.
Men det nok så korsjane frelst, han sier som nøyfødt pinkobøten, det vil si pinkobøten Kristi. De jo endurfødt. Og som endurfødt skulle de tro en av falsles og mjölk årsins, for at de av årene kunne veksa. Vet du hva Dal og Ytter sier her? Tro en av falsles og mjölk årsins, at de må vekse av henne til frelso. Atter en sparler av vatten og tjattekon. Ongen vekser til frelso. Han börjar her ved å tåsa vi frelst folk, og så sier han, som nøyfødt pinkobøten, ja, men hva det? Det at pinkolet bøten? Nei, det til at endurfødda mennesker ut der nøylig endurfødt, og har bruk for å vekse. Det det nøyfødda pinkobøten, det endurfødda mennesker inni ut der, som pinkobøten i som førende er. Det det som skal tro dina falsle som mjölk årsins, så at nøyfrelst folk har bruk for å drekka mjölk. Det for mjölk, og ta det vekser, så etta kjøtt. Det lærer Hebrea brev 5 åkken. Sørsta verset her. Men hette nøyfrelst folk som skulle vekse av å høyre å få mjölk ur årene, for at det kunne vekse av tog. Så at hette Guds år, altså. Hette Guds år. Og henne bare det ikke. Det bygget av alexandriske manuskripter, og baptistene har rosa seg av tog vidt av det rett og bøyplene. Det har det slett ikke. Hun en tannfriere tog at hun har landt anker ting fra reformasjonsbøyplene som kulminerer i King James. Men det har slett ikke det rett og bøyplene. Henne har vi og da vet det vel. Det vet det vel. Det har de vite i Arabus, men det vil ikke flytta det kun, eller leta det avvirka det kun, eller vikenga det, eller nekka som helst. Tog det religionspolitikere. De innvavder i skjegg til sitte her bonder faster. Ja, videre baptister. Halda fast i okkara hatt og okkara høtti og ditten datten. Allt innvåv i familie og viner, kjenningar og vidhjelpa til og tuhjelp rokkon og alt det. Det utanfor alt skramplet. En frelstur med over vi Guds åre av ein middelgång og mann middel meg og god, og det meg nok. Og så kjenner jeg tryggvande folk her og der, og vi møtes også i havna pukkelig til husmannhøyd. Vi skjer okkur av brebbida og brautan og blanda glasa rebenasaft og lesa 4 Korinter 11, 23 og ut og minnast Herrans fullkomna offer fyrir okkur og takk hon fyrir det. Halleluja. Og så ofta som vi gjør dette bo vid Herran inntil han kjemur. Det vi hans komo a gjøre. Vorst du fui? Tog Jesus og i Matteus 24 sier til ta i hans søste for breie vidt han her, altså vi tar søste kvaldmåltøyene, ta sier han at jeg skal ikke atter ete av frukt vointressens inntil jeg skal ete eller drekke henne vi tykkun og i rujtje færismunds. Kan si at ta i rujtje kjemur og vid Brittlevs kvaldmålt i landsins, ta skulle vi alt samla saman ved Jesus. Og ta skulle vi et og drekka til atter. Tog boa vid beg hansara deie og opprøst, og hansara komo. Og hansara komo. Tid som geng i kyrkju og lursa til preste. Nær halvtid det nekran prest sust, og einen talaraståle, og einer falkakyrkju tala tvøyt og klart om helvete og evjan døm, nær hørte det? Og nær hørte nekran prest fra en talarstål i falkakyrkjene tala tvøyt og klart og i møte møte sodominon, sodomosyndene, som det kallar samkynne. Det er ikke kunna, det er vi råk, og det er vi skriva, og hans starv er vi høyt. Men for en tjena der så, Jesus Kristi, tar tjena staten. Han tar arbeidsgivare.
Så mycket för det godstjänast då. Jag ger vi inte för detta. Det är godstjänast då. Jag tar en god på nu. Och hvis du teker Guds ord til du og teker vill vara lärd av Jesus tjockt hans ord och vill halka till honom och leva rent och rätt för han så det gudstjänst. Men det är inte bara det och det är inte bara från klockan 10 till klockan 10. Nu till alla dagen och tar du vaknar i morgon och i morgon och mycket dagen och höstdagen och frukdagen och lejrdagen och nästa söndag och resten av din liv. Så kan du ta som gudstjänst. Gudstjänst är definierat i Guds ord i Rom 12. Det är sin största mäter. Det är faktiskt ju några kyrkor. Här är först mjölk. Hvis det kan kallas det i röver, det vet jag inte. Eller slett inte. Det är så inte på att hvis du börjar att ta hatt in, jag hatt det var så färda långt sort invauter här på. Och det är som en mönestinker du fast du missar krafterna. Det som skilte med från Falkakyrkjen och alla presta patche och bispe och alla skramblen här. Det var ta jag döpte mig och sjaunon i Hettlande och Joleman i 55. Och jag det är stöv ut här och säger det döpte det var min döpor. Ta händerna kvar. Ja. Kan bli läser för alla skramblen här. Och ja men kvar är det så bunten att Jesus Kristus. Jesus Kristus. Är inte döpter till kyrkorna. Så att ritual och sakrament som att det är till blev till allt vid kyrkorna. Är en pastor av Jesus Kristi andliga ligame. Och Guds temple. Är en livande steiner i hans temple. Men är döpt till Jesus Krist. Halleluja. Griven vi honom och upprisen vi honom till nytt liv. Halleluja. Ja. För i Rom 12 fra 8 er bønne til kontestvegna brøver vi miskunner Guds at det bjør fram til dere likam og et livande slateroffer. Livande slateroffer. Og slateroffer det er noe som skal slatrast og dodja. Det vil si til råkna til dejan, men livande fyrir gode. Livande slateroffer, a living sacrifice. Høylagt, gode gav det ikke litt, som tikkara skinsamliga tjenesta. Her er det ordet tjenesta. Apropos gudstjenesta. Skinsamliga, eller antliga, men reasonable standard King James, det vil si at det er skinsamliga, det er det eneste ratta, hørseliga. Det er den tjenesta vi fyrir gode, at du er totalt eier ut her sjálfum, og lever høylagt. Og vers 2, og vi er ikke sammyndager vi henter heim, men vi er tid ommyndager vi ender nødjan hoa tikkara, at tid med røyna hva det er som gaue og gautætselige og fullkomne vilje Guds. Det er fyrir ditt liv alt som det er. Halleluja, Rom 5, 8-2. Tessvegna, verande rattvusgjørder vi trygg, heva vi fri vi god, jøgnen herravaran Jesus Krist. Vi kvarjon, til vi honon, vi kvarjon øysene, vi heva etgångt vi trygg inn i hesa nøye, og i kvarje vi standa, og frøast og i vevn Guds dård, til at vi skulle lyse opp, eller hvis vi livet av Jesus som rattur, så vi vil være ombrøyt, klatt og dård, og rikt opp vid tøymon som vil være opprøyst og liggame, til å møte Herren og luftene, og så skulle vi æver være sammen ved honom. Hvers vegna trøste hver annan vi er sin orden. Halleluja.
Verande rattforskjørte vi trygg. Det er rattforskjørte vi trygg. Og kvært, og han skal fullgjørte offer, som han gjør til øyne for allar. Som han ender tog skjei ferir. For jeg viser at det er fullkommet. Det mangler han ikke i. Nekka som er fullkommet til at det mangler han ikke til en holdt, til holdt. Andre parter mangler, og til så også fullkommet. Det er bare ut i at det er også fullfutja. Halleluja. Ja. Halleluja. Hekk. Efesus brevet. Men nu i Kristi Jesus er det tid som øyna for våre lengt borster fra, gjør det nær vi blaue Krist. Du må skilja et her. Alt offersystemet i Gamla testamentet, tabernakle, til høyleia og til allerhøyleiasta. Og så vi leser her i Hebreabrevet 9:6 at høvdspresten fører øyna for året inn ut av anna rum til å sette allerhøyleiasta. Ikke utan blau, som han offrer i bare for sin egen synder og for synder falskens. Men så stendet det om Jesus at han kom i sin egen blaue. Ikke for sina synder, men for okkara synder. Han er onka synd. Han offrer ikke for seg sjálvan. Han offrer seg for okkara synder. Han løy for okkara synder. Ikke for synder. Hebreabrevet 8:3 kvør, det vil si Herre Kristus, kvør, verande bjartløysen av hans dult, og uttrykkelig mynden av personen i hans og haltande opp i alle ting vi åre kraftarsynner, tog han viser sjálvun. Viser sjálvun, hei rønska okkara synder. Viser sjálvun. Han viser sjálvun. Viser negna likam. Som det også stender i Hebreabrevet 20. Vers 5. Hvers vegna tog han kjemur inn i heimen, sier han, slateroffer og offer vildest du oi, men et likam hever du firebyggve mer. Færen hei fyrrøyga honom et likam. Færen vil ikke ha slateroffer og offer, du varst, andre offer, men han fyrrøyga honom et likam til han kom. Jesus kom i kjøttet, det vil si til kjøttet, til likam, han kom i som han skulle offra. Så sier han vi og i brenni offren og slateroffren for synd hever til ångan hon har haft til Gamla testamentet. Det var bare en skudje av dem loten skulle komme, men det er verilig til Kristus sjálfur. Ta seg så er kommet. Og i baukarotlen stendur skriva om meg, at gjera tun vilja og god. Hva var hans vilje? At han skulle offra seg sjálvan. Til hatt i vers 6, sagt du. Så sier han langt på vers 20, sagt du. Og hatt er til. Vi kvarjum vilja. Vi halga i jøgn offringsene av lika med Jesu Krist. Til det lika med, som færen er i fyrbygg ved honom. Han offrer seg egna lika. Og hvert vil god nu av okkom, hvert er okkara prestatjenesta. Til at offre okkara egna lika. Til andlig offer. Som vi lauser om i Janne tja Peter. Vi kan lese det. Det gjør han ikke. Tidøysene som lovlige støyner vil ha bygd opp et andlet hus til kyrkjan. Et andlet hus. Og et høylagt prestadømme. Et offra opp andlig slateroffer. Gau tætjelig tja gode vi Jesu Kristi. Hva er så disse andlige slaterofferne? Ja, det er det som vi løser tja Rom 12 og Jan, at offra okra lika med et høylagt god honalit slateroffer og alt det. Men til øysene lovprusingar og takkanar offer.
Hebreerbrev 13. Vers 15. Vi honom till vi Kristi, tessvegna, letum okkun offra lovprysingar slaturoffre, til Guds avframhaldande, avhaldande at offra god at lovprysingar offer. Det andlig prestatjeneste. Så mykje for, så nu får du å skilja hva gudstjeneste for noe, og hva en prestor Det til fresto. Hvis du fresto, så to en prestor. Og det to som skal offra til sjalvan til Guds, alla de vikene. Tåsa som gudstjeneste. Tåsa som gudstjeneste, ikke? Ja. 4 Korint 6. Halleluja. 4 Korint 6, 9. Kvært, vita tid ikke at ikkra likam tempel halga andans? Tempel et hus. Og mot likam tempel halga andans. Det så mykje fyrir halgjebygningar. Jeg kan den heilige kyrkjan her. Hun kvar 28 landa. Hon bare et hus, tjatamon frelst du at møtast du i. Ja, hvis det det her. Lett det så være det her. Men som langt jeg har sagt her, de som kunne se at jeg frelstur, de var til en evangelisk vesingarmøte. Utanfor kyrkjena. Kvoi? De har falska kyrkjena falsk. Hon døyter katolske kyrkjena. Og hon pratikar sakramentalismo. Og sier til at du frelstur. Og i sakramentshandlingen. Og ja, men det ikke slett ikke. Det finner du det av at du endelig blir av sånn og frelstur. At det her, at det var ikke. Det gav meg hverst i 8 landa. Nemlig ja. Hverst i 8 landa. Ja, så måste du bare innstyrke til at det som ikke gav der, men sier seg gav der nekka, at det falskt. Og det det som jeg sier der, at det dundrandi falskt. Folkekyrkjan dundrandi, fløytandi falsk. Du et like om tempelhøylig andan, så han bor ut her til dagligt, alt ut lov, så to tempelgods. God bor ut her. Og ta i to møtes sammen vi øren som øyne ut her, så det tid saman Guds tempel. Ja, men det det jo. Om det saman eller ikke. Hvor ofte det møtast eller ikke. Ja, men du kjenner alltid at det øya møtast. Ja, så møtast det. Og ta i det møtast så vil det styrster av en avvisan hatt. Eller så kommer vi. Så vil det her også styrster av en avvisan hatt. Av kvarjon. Av samfunnet tar å holde av. Av åren. Av Guds nærvero. Og så brøyder man breie. Og så forteller man dem som her at du måst være døytur under vatten. Inntil du være døytur under vatten, så du nalvastrongur til kyrkjena og til bispager i havn. Handan satans svika profeten Jekvan Frøyriksson og falkakyrkjena som dundrande falsk, som bor sakramenter til frelst, og at ungen nærkende våren frelster av, ivrøver. Og du føler det, hvor blir du veikur av sånn her, til du sagt en prest, hvor først du trilla tomlar, og blir først sånn sned i eier, du for gandaur. Vær du døyptur under vatten til Jesus Krist, og fylgjer honom aløyna, så blir det fruer. Og så først du hentan her, til øydra enskund blind spot, vet ikke hva han sier, til lukka som at du hever, jeg vet ikke hva det øydra førskund, blind spot, du sarst, men så onkur Petter er du ikke sarst. Jeg minns ikke hva det øydra førskund på nu. Du vet ikke hva det må vi. Du suttjande,
og til min erfaring av folk som knytt at folkekirkene. De kan være frelst, de kan være kommet ut, men så tåsa du vet det, så knappt de tåsa fullkomliga klockor runt ena löto och nästa löto det där röjna målapök eller målapök eller vad det heter. Kvoi? Ja, det är för kanta. Det är antliga under en valde som inte är under gode, som inte är rätt, det är korela. Det kommer under ett vald som går till ram och präster och sakramenter som alltid tar röjna tvatt. At det Baals religion, at det kannibalisme. Og i Baals religion var det kannibalisme, og at her at eta som god fysisk, det kannibalisme. Det ikke kristendommer. Ete ikke, og har vi omgang til ete Jesus fysiskt. Nå har vi ete han. Nei. I øyen, Arne kom til Herrens bord, det er ikke altarbordet, det er Herrens bord. Arne kom til Herrens, så er du Bibelen tar seg som altarbordet. Arne kom til Herrens bord, så skal det gjøre oppkjammer og rense og be om fyrirgjeng og vende om og hava røntbord. Og så eta. Og tar man eter og drekker, det gjør man til minnes, til endurminningar om hva Jesus gjør til fyrir det, som du varst og som du øyer. Det er altså, du blir bare styrstur og i talmon at, jeg øyer det her. Hva det godt. Du bare heldur fast der, du hever det langt, og du heldur bare fast der i onda. Fyrra Korint 11, 24. Og ta han hei vårt tøtjer, breit han til og sier, Teatje, ete, hette lika mutt, så vil bråte fyrir tikkun. Hetta gjer og endurminning om meg. Men det ikke til at breie hans likam, fysiskt. Nei, vi gjer at vekten og årene gjer i hett og endurminning om meg. Det vekten, og tar du først til Johannes 6 og leser her som Jesus tåsar om at utan til eta menneskesonarens kjøtt og drekker hans blod, så han hadde ikke lot i honom. Da sier han at brei Guds menneskesonaren som kom ned fra henne. Det vil si at breie ikke menneskesonaren. Menneskesonaren breie. La meg endurtekka. Menneskesonaren breie. Til han du skal eta. Så kan du eta breie til anmenningar om han. Hvis du bare etter breie og ikke etter menneskesonen, så er du ikke etter menneskesonen. Du måste etter menneskesonen. Det vil si at takke med i hånden fullt og høyt, så sånn at han tøyfrelsere. Du øyer han. Fullt og høyt. Så er du etter breie. Du breie Guds han. Breie Guds ikke breie. Men breie Guds han. Han. Halleluja. Og så det 17 Korint 6 fra 14. Vere tid ikke avjamligan i åkair sammen vi vantryggvande. Vere ikke avjamligan i åkair sammen vi religiøsun, sakramentalistun, som fylgja preste og bispe, og drottning og pavanon. Og som òsne vera sitande ta i Falkakirken for å voja reivarar. Ta fer hun. Hon har langt sett henne nevnt til å vidgjera alt det her. Ja, men det nekka vidgjera? Her han ikke vidgjera. Hva sita der så å vidgjera? Hva har du sett hessa nevnt at vidgjera? Bispor. Hvoi? Du han får bo fra det politiska valden. Det er politiska valden som betaler alt gildet. Som betaler pengarna altså. Nei, det hvordan tar kunne
som smittligast smøtja det inn, og få det kanskje stivust, og så mer, og så mer, og så mer, og så det her. Og så skulle alle gautakka det. Sagt du ikke det? Hva det for sirkus du parster av? Jeg venter som reiv. Jeg så sinjande glæver utanfor det. Og sagt det ikke innenfor nekra kyrkjegott. Jeg innenfor Guds kyrkjo. Til at jeg en livande støyner og i Guds andlige bygninge som Guds kyrkja. Jeg kan genka, jeg kan færa av vidja omkran tryggvande, at omkran tryggvande kommer vidja med, eller ikke. Du varst, ja, men det fra tog til æra. Eller jeg kan færa genka med en tur her rundt og Toftavatel, nian av fjallene, og litt hendur og prusa gode. Og i Guds andlige bygninge. Til at jeg en livande støyner i Kristi. Og i hans bygninge. Han har givet meg mye plass, og i hans liggame. Og hva offrer jeg? Lovprusingar offer. Jeg offrer meg sjálvan til å si mot lov, mot likam. Jeg lever høylagt, og lever for han alltid. Ikke bare sånn det en tøyma. Og det var god til en godstjenest. Gjev meg kraft. Gjev meg kraft. God til gjev meg kraft. Til å stande ødlands nær skramplene møte. Blekka det ut. Vi ikke avnlig åker som vi vantrykvande til hva en fellesskap hever rettvise vi rettvise, og hva samfunnet hever ljøs for myrskur. Men det kommer til å suttje folkekirkene. Det kommer til å sikna fænanskap og Jesu navnet under sunne preston. Og jøgnen sunne prester. Altså, presterne ikke hos prester. Kvoi, du går til øyanga prester. Ikke sånne ordinære som det er. Tås av de prester, så det ødel frelst prester. Så du forstår det. Men tås av dem til at hatter prester rinner til okken, vi skulle bare sitte her for ganta i og lurt etter ånden. Så du misforstår det. Så du ikke skil. Du er en blind spot. Du er grasdyr, her var det. Grasdyr, men det sørste ikke. Hva det her? Jeg sørste ikke. Du er grasdyr. Og jeg vil ikke ha lov til denne grasdyr. God og rann sammen i øyro, om man i eio, smurt egna salva om man i eio, og gjør meg sørste i eio. Takk og lov, altså. Takk og lov for strandene av Burra Bay, eller Burra Beach i Hetland i juli 95. Det var kaldt, fiskar, jeg stinka i hjertan, og kaldt og verre, men nei, jeg ble døpter. Til Jesus Krist. Ikke til kyrkjen eller bisp, eller at det her, nei, til Jesus Krist. Og hva en samklang hever Kristus ved Belial, eller hva en parst hever han som tror vi er vantrykvande, ongan sjåvande, og hva er semen hever Guds tempel vi skorgotar, ongan sjåvande. Til at tid er tempel hins livande Guds, vid er tempel hins livande Guds. Og en så god hever sagt, jeg vil byggva uitøymon, og genga uitøymon, og jeg vil være godtøyra, og det skulle være falt mult. Hvers vegna kom ut fra i middeltøyra. Come out from among them. Kom bort ur tøymen. Og være ditt ætskilt. Ætskilt. Hatt hørte ikke Falkarkirkene. Nei, Falkarkirkene, hun fri Atlante. Ja, en staurer kastar skiden religiøser skattbåren instanser. Det er godt at det er. Angar respekt for det sånn. Og nem ikke vi en øren av lot, og jeg vil takke med til kun. Og jeg vil være til kun feir, og til skulle være sinner, moiner og døter, sier Herren allmåttig. Hattnak alltid. Hattnak alltid. Jeg vil være kristen for Kristi skilt.
för att hava han, øya han, og leva för han, ekta. Ekta. Ikke for tradisjonerna skilt, eller for en avsa mentan, det er gammalt. Gammalt. Ja, det er gammalt. Jeg har det her, jeg har Guds vilja og Guds åre, Guds røgn og rødt og bøk, først og King James. Ja, du selv tøytene, ja, du vet jeg at jeg har det. Jeg har ikke stålet på noen annen gjørst det. Jeg visste det hvis jeg gjør det selv, så var det ordentlig gjørst. Jeg sier bare akkurat som her. Jeg sier akkurat som her. Jeg kan ståle på første år du gjør. Det jeg vet at det er rett gjørst. Enska King James den rette, og det hun, så er det først til øysene. Det var ikke selv. Så jeg har jo klett av stand da. Og jeg gjør til han av stand da. Øynast og fer året Guds tjeneste stendur og i Bibelen. Og i Nye Testamentet altså. Det og i Hebreerbrevet, ta i Hebreerbrevet tåsar om prestarna i Gamla Testamentet, i templen i Gamla Testamentet. Tar gjør det Guds tjeneste. Sørst du at gjøre Guds tjeneste på tammatan som til halda prestarna gjøre og til kyrkjebygningen altså. Og nå gjør han Guds tjeneste. Hva sitter her? Så sitter du her trollbonden. Forgandavur. Vi gras der. Trollbonden. Og det er bare her som kan gjøre det her. Nei, det passer slett ikke. Du kom til vidt din kone, eller din familie. Kom til lagt en balla av båret, og haft en glas av benasaft, og haft ikke en altargångt, men en brevbrøting. Og på besta, røynasta, nøytestamentlige vis, fullkomlige røynt og rett, og minst, Herrens Jesu Kristi fullgjørte offer av Golgata krosset. Her som han kjøpte okken, Herre takk. Men det for det frelst du. Legg merke til at det frelst du at minnast det her. Ikke til at eta Herren. Angen nakkan det til Herren. At Herren Jesus Krist, 26. januar 1946, klokkan 15:15, ut i Ronavgar Sjømanshøyme, av en ettermøte. Ta at i Herren Jesus Krist. Øynast fer og sørste fer. Jeg fatt fra og ble enda nødjaver. Da kom jeg atter til hans herre. Hygg. Ja. Øynast og fer gudstjeneste stendur til og Hebreerbrevet 9:6. Nå ta i hese tingene våre såleis fyrskipaie, for og prestaner alt inn og hitt fyrsta tabernakle, fullførande gudstjenestene. Prestaner, levitaprestaner, og i Gamla Testamentet, under Moselev, Aren Kristus kom, ta i god prestar, som gjengo her, og av som klævun, støynun, og god her, brodera, og bla bla bla, så hikk prestaner, tar var en stat, som alt skulle betala til, halde oppe, tar gjengo her, og gjør du gudstjeneste, ta gjør det der. Og i Nye Testamentet hever god angra prestar, og drar ikke som øyter, en avs gudstjeneste fra klokkan til til. Gjør du gudstjeneste, så lever du for god 24/7, alt ut liv. Vi er offret til sjølvan, og lever for han fullt og høyt. Som frelstur. Så kan du ta som gudstjeneste. Kom nu og gjør gudstjeneste, kom. Jesus signete til dess. Og Jesu navnet. Her jeg ber om at dette må søke inn. Jeg ber om å salva øyrene og egene, og størst du blå, og tar øyre, eller lett deg skilja, og øye til her, at hva det å være tøyn, og hva det innebærer at det er et liv. Et liv. Og det er ikke en komedie, det er ikke en lateraskaper, det er ikke en avsmentan. Det er til hjärsta, det er at du gjør det fullt og høyt, til et liv, til et likam, til et liv og alt. Og liver høylagt og rønt.
som frelstur, halleluja. Takk, Herre Jesus, at tutt offer til fullgjørst og til øyne for alle her lekst ikke træt. Og vi tar ikke bruker noen prestum, du tar ikke at offra, og tar offra ikke. Og bed om at tar frelstur som kallar seg prestar må bare skreia seg klæene, klona klæene av seg, og blive hirar, og gjøre seg klare til å fære ut og ståna lutherskar eller whatever else, bare frumøyne høyder, her som tar hirar, og standa vi når åpner King James, førskar King James, og prætika god så rønt og rett for falsk noen, og døypa alt falsk, under vatten. Så sånn at navnastången vil være klipptur til Hjelpan Fryksson, og Pavan og Fænan, og Jesu navnet. Først i morgen minne, bønn framan av, og Jesu navnet, amen.